Hei og hå, folkens, og ventet. Velkommen til en ny video der jeg viser frem spill. Og denne gang skal jeg vise Trackmania. Ja, jeg skulle nå... Jeg har gjort en del singleplayer for å bygge opp points. Ser du hva klokketiden er nå? Ja, kan jeg egentlig bare ta og spille litt online her da. Jeg kan jo vise solo hvor den her er. Jeg har åpnet opp alle utenom rød og svart, for de er jo selvfølgelig de vanskeligste. Du kan ta den øverste, så er den mest populære akkurat nå. En sånn Time Attack. Full speed. Bli med. Spillernes gjennomsnittlig stiger nå og høyere enn litt, men jeg bryr meg ikke akkurat om akkurat nå, for jeg er her for å vise spillet, selvfølgelig. Nå lover det seg inn, og så ser vi hva type grafikk dette er i. Jeg håper dette går smooth i videoen akkurat nå da. Jeg er ikke 100% sikker, men det ser jeg nå. Ja, vi bare starter akkurat nå, så ser vi. Se om jeg går rett vei her nå. Ja, det var faktisk. Kommer litt galt inn. Jeg kan gjøre meg kjent med banen først. Delete-knappen, så starter man helt på nytt. Trykk på Enter, så begynner man på siste checkpoint. Alt så langt så bra. Her er det en sånn kommelsespill, du må vite hvor du må gå. Delete, for å ta alt på nytt, for da resetter du hele tiden også. Litt greit. Men kanskje litt greit å... Egentlig trykker på Enter, så kan vi begynne med å memorisere hvor det må gå. Sånn, ikke så, alltid så lett for meg, for hukommelsen min er ikke akkurat det beste. går rett nå. Snap. Det er sånn type sted. Da er jeg nødt til å begynne på tidligere checkpoint, mest sannsynlig fra starten av. Vi kan gjøre oss bedre få til dette her nå. For mye fart! Nei! Kom igjen nå, nå skal jeg få dette til. Så langt, så bra. Kom for... Nå skal jeg gå opp her. Men du kommer for høyt opp. Det gjelder å... komme inn rett på den. Nå har sikkert tiden gått ut på dette mappet her, ja. Det ser jeg 11-10 sekunder igjen. Det er derfor de andre har stoppet opp, men det kan jo liksom... bare få litt fart i spillet her, bare for å ha noe å gjøre på. Du kan se rangeringen på de som har sine beste tider på dette mappet her. Jeg kan ikke ta god på denne. Jeg har våter. Dette er jo selvfølgelig et spill du kan kjøpe på Steam. Jeg husker ikke prisen, men den er ikke så dyrt dette spillet. Nå skal vi gjøre oss klar til dette mappet her. Bare vente på de andre spillene, virker det sånn. Sånn. Da er vi klart å gå i gang. Skal vi til høyre her. Jeg har ren gjetning på hvor jeg skulle gå, og jeg hadde litt flaks der. Og egentlig bare å følge etter de andre, forhåpentligvis, uten at de gjør noe feil. Jeg var litt heldig med at jeg ikke krasjet i den søylen. Så langt så bra. Og der har vi mål. Det var faktisk ganske enkel og grei map.
komme seg inn. Nå gjelder det å få den beste tid på mappen og få best plassering på ranklisten. Så vi kan få dette kjøre til bra uten at jeg må da, bare ta på nytt for det. Når det krasjer så mister man selvfølgelig tid, og det er ikke man har lyst til å gjøre på en sånn time attack greie. Så langt så bra, men der kommer jeg til å bumpe inn i. Selvfølgelig har jeg nå 4 minutter og 30 sekunder på meg til å få en god tid på denne banen. Tidligere versjon av Trackmania så har jeg spilt ganske mye dette, og dette var for 7, 8, kanskje 10 år siden. En tidligere versjon av Trackmania, og det spillet var gratis. Og da brukte jeg enormt mye tid på dette her. Og selvfølgelig da, på den tiden klart å få en banens beste tid. Vi ser jo sånn liste til høyre for deg her, Local Records. For jeg har klart å havne meg på den listen der på den tiden. Ja, da var jeg på den tiden var jeg i stor form i dette spillet, i motsetning til jeg er nå. Det er selvfølgelig, jeg har spilt veldig lite av nå for tiden, og det er masse annet bra spill for, som er på markedet. Selvfølgelig kan du si at bilen min er ganske så norsk. Du kan selvfølgelig customise bilen din til hvordan du selv vil. Det er jo masse andre flagg, og i tillegg så kan du tegne bilen, kan man si. Lage former og sånt. Og fargeleggeren. Noe som er litt sånn gøyt. Kan se de gjør det de andre kjører. Kan se fargen på sånn diverse som de har. IM30 pluss. Her er en forbedring. Det gjelder å... Ja, jeg tror det skal gå greit nå, men nå har jeg mistet en del tid. IM12 nå. IM12. 47. plass, du ser at mange andre som har gjort det mye bedre. Du ser på den beste nå, så er det 35 minutter. 35 sekunder selvfølgelig. 35 minutter, det har vært... Kanskje siste plass. Typisk siste plass, men... Se om vi kan få til dette bedre. Tør å avslutte videoen nå når denne her banen er... slutten, for jeg har ikke klokketid på om jeg har spilt inn på dette her, på denne videoen. Du kan få høyt opp. Eller, ja. Prøver igjen. Det er sånn, selvfølgelig sånn spill, du må memorisere hvor du må kjøre, hvordan er best å ta svingen der og der og sånn. Slappe litt på gassen, kanskje ikke var det beste, for da mister jeg selvfølgelig tid. Der traff jeg kanten også, så det er bare å ta på nytt igjen. Så, opp denne toppen her. Den som er litt sånn vanskelig å få til beste sving på en god sving, det er selvfølgelig akkurat den svingen der, synes jeg. Og det gjør litt sånn... Rump, og så en god sving her, ja, uten trafikanten, det gjorde jeg. Så var denne loopen. Så var det her. Så langt så bra. Ja, mye bedre tid. Her, ypperst, den kommer litt høyere på ranglisten, den 38. plass. Ja, så og så. 30 sekunder igjen, klarer jeg å få en super tid på denne runden her. Det tviler jeg på, men vi kan jo prøve. Nei, jeg gjorde ikke, jeg tror jeg kan jeg bare ta det litt sånn rolig her. Men jeg kan jo ta og avslutte videoen her egentlig.
Jeg synes det er veldig gøy spill da. Det er sånn addictive. Det er selvfølgelig mange andre type kjørespill i Trek Mania. Du har jo Temp Attack, så andre type runde, du kan kjøre sånn baner rundt og sånn, og så, ja. Men takk for at du så på videoen, så snakkes vi til neste gang, folkens. Ikke glem å trykke like, og hvis du er ny, så abonner. Så snakkes vi, folkens. Hei ho!